toga nykommer är ju de nya stjärneskuddarna inom design och arkitektur. De är unga. De är uredda och är sån sett ett friskt pust in I design och arkitekturvärlden. Sliderain, det är ett nytt typ grundflug för våtrum som är enklare och raskare att installera som förut till att synlighet från vannskada uppstår under installation minimeras. Being Buoyant är ju en krabbe och hummertegne som tar sikte på att bekämpa spökelsesfiske och reducera marin försöpning. Slog är ett utforskande och tvärfagligt designprojekt där jag ser på hur fiskegelatin kan vara ett alternativ till plast. Så jag har nyttjat mig av systemorienterad design, tjänstedesign och produktdesign och det kombinerat har ju tagit mig ett steg vidare I projektet. Vi har laget en krabbehummertegne som har ett tidsur I sig. Hentes ikke tegnet på vanlig måte innen den tiden man har satt, så vil tegnet flyte opp til overflaten og slippe løs fangsten. Det som nytt med vårt produkt at vi har en gjenbrukbar monteringsverktøy, vi har en høydoserbar slukoverdel, og vi har også eliminert alle usikkerhetsmomenter som Våtromsnormen beskriver som de som ledende til vannlekkasjer. Samtidig så ønsker vi å lage sluket vårt I resirkulert plast. Vi ser at det ingen grunn til at vi ikke skal gjøre det. Slug har jo flere egenskaper som plast ikke har. For eksempel så løser det seg opp I vann. Og noe av det jeg blant annet har sett på da jo å utfordre boiling bag løsninger. For oss så handler jo bærekraft om å være informert. Så å lage et produkt som på en måte hjelper brukerne å ta bedre og mer informerte valg jo et privilegie. Visjonen til Sliderain det å redusere antall vannskader som skyldes feil installasjon av sluk. Samtidig så ønsker vi å penetrere et ganske utfordrende marked med store aktører med et norsk produsert produkt I resirkulert plastmateriale som vi mener mye bedre enn det som finnes på markedet I dag. Slug et bevis på at vi må heve blikket og se på de ressursene vi allerede har I Norge og verdien av en sirkulær økonomi. Linje et prosjekt som skal ta ungdom på alvor, som skal hjelpe dem gjennom valg av hva de vil gjøre på videregående skole. Underveis I prosjektet så har vi jobbet veldig variert både med samtaler med ungdommer og kontinuerlig hatt brukertesting med dem, både på innhold I tjenesten, måten vi formidler informasjon på, men også brukervennligheten. Beta kommune et designprosjekt om digital samfunnsutvikling fra innbyggernes perspektiv. En viktig ting vi har tenkt mye på I prosjektet å bruke visuelle virkemidler og prøve å skape et engasjerende prosjekt som innbyggerne faktisk har lyst til å delta I. De 10 beta-tjenestene altså eksempler på hvordan man kan bruke digital teknologi til lokaldemokrati. Ved å hjelpe elevene med å ta et sikrere og tryggere valg I 10. klasse, så vil det kunne være med på å hjelpe med å forhindre frafall på videregående. Det at Utdannet.no har kjøpt tjenesten viser at det nytter å ta ungdom på alvor og høre hva de har å si. Jeg håper at lederne skjønner at digitalisering handler om mye mer enn effektivisering, og at det potensielt kan handle om å lage gode steder å bo for innbyggerne. Med prosjektet Future in Ruins så har jeg laget et bølgekraftverk som også en destinasjon der folk kan komme og oppleve naturkreftene på nært hold. Det var viktig for meg å bevare en del av den mystikken som jeg tror folk drar der for å oppleve. Også samtidig klare å skape noe nytt som virkelig var I dette stedets ånd og fange det. Samfunnsvesenet et konkret formsvar på en utfordring I byutviklingsdebatten, som at industrien forsvinner og presses ut. Industrien jo det som I stor grad I de siste 200 årene har utviklet byene våre, og det tror jeg at den fortsatt har en kraft til å være med på å gjøre. I Trondheim så det 18% av de sysselsatte som jobber innenfor disse næringene som vi diskuterer. Så det jo snakk om at en femtedel av byens befolkning kan bli mer synlig I byene og kan arbeide og ha sitt daglige virke nærmere der de bor og også oppholder seg på fritiden. I vårt prosjekt så viser vi hvordan industrien kan få bli der den I dag,
samtidig som vi får plass til ytterligere industri- og produksjonsareal, og legger til boliger, næring, kultur og andre viktige urbane tjenester. Dagamerket Nykommer er jo utrolig fascinerende. Aller mest så gir det jo tro på fremtiden for norsk design og arkitektur. Og disse menneskene som har fått en utmerkelse her, dem skal vi se opp for og lytte til for å forme fremtiden vår.